Hei, hei, og velkommen til den aller siste Hva er det som skjer? Hei! Hvor ble du av? Jeg var på sykkeltur, jeg. Ja, sykkeltur. Ja. Vi skulle jo vært på for en stund. Ja, men vi begynner nå, vi tar det herfra. Ja, men jeg har allerede begynt. Ja, men nå tar vi det herfra. Ja, ok, greit. Uansett, så i dag kommer vi til å få oppleve veldig mye morsomt. Vi skal for det første snakke med rektor, som gir dere en julehilsen. Og så skal vi se mye gøy som vi holder litt hemmelig akkurat nå. Så da setter vi bare over til Linn Vendela med en gang, og ser om hun har funnet rektor. På direkten, på direkten. Da står vi i en heis. Hvordan er tåret skal det til? Jeg tror det var fire. Ja, da er vi med Malene. Det ser jo nesten ut som snø som Malene, som vi er på lufta, kom igjen! Sett i stolen, vi er på lufta! Ok, herregud. Ja, men Salisa, det synes jeg var litt... Nei, den var fin, den der kan stå. Det var litt veldig mye, synes jeg. Nei, det var det ikke. Jo, det... Nei, men uansett. Jeg tror vi bare går rett over til Linn Vendela igjen, hun burde jo ha funnet rektor nå. Så da må vi bare... Var det ikke her vi skulle møte? Skal du ikke stå her da? Jo, jeg tror det. Ja, vi får vel bare gå videre. Du, Andrea, du må ikke fryse. Og i tillegg nå, så kan vi gjemme skoene dine, for de var ikke så fine. Og det er faktisk noen som skal se på. Så skjuler vi dem. Det er en gyllen mulighet til å gjøre det. Oi, ok. Takk. Skal du ikke ha pledd? Nei. Det er fine skoene mine, da. Ja, men siden Linn Vendela enda ikke har funnet rektor, så går vi over til en annen sak. Og det er jo ikke mange dager igjen til jul. Nei. Og julekalender, har du det, eller? Ja, jeg har sjokoladekalender. Sjokoladekalender, ja. Mm-hmm. Men det er bare noen få dager, ikke sant? Så det gleder vel til å åpne største luka. Ja, altså den har jo egentlig allerede åpnet, da. Åpnet den? Jeg spiste her kalenderen første dagen. Åja, altså du har ikke julekalender? Jo, jeg kjøpte ny. Du kjøpte ny? Ja. Da har du julekalender? Nei. Nei? Hæ? Spiste vel opp det nå. Men ja, jeg tror jeg heter over til Linn Vendela igjen. Har du funnet rektor nå? Okay. Ja, da står vi ved rektors kontor og vi skal intervjue rektoren. Så da får vi bare komme oss hit. Ja. Kan jeg hjelpe deg med noe? Ja, vi skal intervjue rektoren. Ja, nei, men det går ikke. Han er opptatt i møte. Så da må du komme tilbake. Men vi hadde jo nettopp avtalt. Nei, det går ikke, det vet du. Når han er opptatt, så er han opptatt. Ja, men har han tid etterpå, eller? Ja, det kan han, da. Da får de komme tilbake og spørre. Ja, ok. Ja, da får vi bare sette over til studio igjen, da. Ja, det ser ikke ut som Linn Vendela har funnet rektoren, da. Men over til et annet tema. Hva er din favorittdel med julaften? Og det er jo så mye fint med jula, men å pakke oppgaver er jo høydepunkt. Pakke oppgaver, ja. Ja. Men vet du hva? Her har jeg en gave til deg. Vær så god. Så koselig, men jeg tok ikke med noen gave til deg. Ikke det, nei. Nei, men det får gå fint da. Ja. Det var veldig hyggelig, i hvert fall. Skal vi se. Spennende. Men her er det jo ingenting. Men poenget var å pakke oppgaver. Ja, men pakk og poenget med julegave er å ha noe i julegave. Ikke i dag, nei. Nei. Nei, men da blir det parodi. Så da kan dere gjette hvem vi parodere. Ja, hallo. I dag skal vi jobbe med fallgøtt, men ja, hvis dere kan åpne fallgøtt, så det har vært fint. Ja.
Ja, så flott. Du har fått åpne det. Jeg får se. Du har så mye sprøm å få si det for å gjøre. Se. Du må lukke alt annet, vet du. Se. Lukk alt. Lukk. Lukk det. Helt ned. Ok? Ja. Helt ned. Da kjører maskinen mye bedre. Se, Sonja. Der har du musikkvideoen din. Kjempeflott. Ja, det ser bra ut. Nei, men... Ta det da. Nei. Det er jo ikke rett. Nei. Når det står sånn, da er det filtret. Ja, du fikste det etter selv, ja. Ja. Hva fann, gutt? Kom igjen. Følg med. Noen som lurte på hvordan man lagrer som QuickTime-fil. Tenkte vi bare kunne gå gjennom det med hele klassen, siden dere kommer til å få bruk for det der til hvert uansett. Og så må du velge riktig oppløsning, som da er sannsynligvis 1080p. Og så riktig frames. Riktig frames per sekund. Veldig viktig. Hvis ikke kommer filmen din til å bli helt ødelagt. Og så... ja, hvis du... Og så må du... PAL. PAL viktig. Bruk PAL, ikke NTSC. PAL, det er det vi har i Norge. NTSC er utlandet et sted. Ok? Skjønte alle det? Ja, det var vel ikke så veldig vanskelig å gjette hvem det der var. Men, da tenker vi at du skal gi Linn Vendela sin siste sjanse til å finne rektoren. Skal vi gå direkt nå? Ja. Nei, det her er jo ikke så godt da, egentlig. Det er jo ingen som gidder å bli intervjuet, så... Jeg tror ikke jeg gidder her mer, egentlig. Det her er jo umulig, så ja, jeg tror jeg bare går her. Alt gikk vel ikke helt som planen. Ah, hva er det du holder på med? Snø! Malene, hva er det du holder på med? God jul! Takk for oss, ha det bra.